og som bløyene ikke følgende av øtlån og han gjør hever han etna vi. Så ikke vi hinnom godleis så. Nei, de som dumpa og i fyker for vinden. Tøy vera godleis ikke standande og i daumen og i heldur syndare og i samkom og rettvisra. Tøy Herren kjenner løy hinna rettviso, men løy godleisra endar og i veløyse. Salmaner, da vi leser 130 salmaner, så det så helt avmettelig nekvidøym som kan glede et hjärsta. Det stender ikke hvor vi gjør hendt salmen. Vi vet at David har gjort øyne nekvar av dem, men det som skriver om ut fra tar hjärsta og ut fra tar røntgen som tar har haft. Og så øyne hvordan så god til vår steg vi tar li og hjelp dem og i vanta og i nei og hjelperløse og så framveis. Og ikke minst David, da vi leser om han, hvordan trångte han vær mengan, og han gjør det åt, i ødelføren for det meste. Øyne han var et menneske som fattelig synd, men han løyd av god. Han løy alltid herrens hendur. Han røstes da han fall, og så framvis, så ikke det så øyelig godt i salmen. Som sa, vi vet ikke akkurat hvor skriver hentas salmen, og som sånn at jeg gjør det samme, men som jeg sier, at da vi leser salmen, så det sånn ek som lytter opp. Og det det også i hesen salmen. Han begynner vi i hesen her årene, sæler med over. Og det mest jo at her noe fantastisk, her noe godt. Han begynner, eller høyla i anden, kan vi si, begynner alle disse salmene vi har fortalt oss at det mulig å være overlykkelig, hadde jeg danskene hørt sagt. Altså, å være av toppen noen, rent gledemessig å si. Det ikke endelig at altså, og jeg halte at man anser etter hva man tar med møgner, til man sier det. Kunne vi ta glede i større sorg? Til her vi ja. Til akkurat her vi ångsvekna. At til å være sæler, jeg kunne hava en naturliga, utroliga, umenneskelige glede som ingen annar, eller heimen ikke skiljer, så kunne vi hava en glede. Og spørningen til åkken og morgen eisen i hesen, hva hava vi glede okkara ui? Og hun ui tog som gjør at vi kunne være hava en sæla glede, eller være sæl, som det stender her. Men så, da man så har sagt her om byrjan av salmen, så sier jeg øysen til at han byrjar øyelig, han byrjar hardt, han byrjar alvarslige salmeren, og salmaner byrjar alvarslige. Så kommer vi en alvarslige avmenning til okken, og i det første versen. Og sier okken øysen, hvordan vi kunne benta okkara løy til å kunne være hjertans lukkelig. Og han sier, først kommer han, i første verset, hvis vi kan si, vi tog negativa, vi tog som, her standa, og i som litt av versen stender, på trutja linje, her stender eisende trutja ferir året, ikke, det så negativt år, og han forteller okken hva vi ikke skulle gjøre, hva vi ikke skulle fære, hva vi ikke skulle sige, og så framveis. Og jeg prøver ikke å lese verset om at vi kunne tekke det sin dør i vi skipa, men her stender jeg til å føre noe om at genga, og at standa, og at sita. Jeg tror ikke i mye måter at være på. Og han forteller oss her hva vi ikke må. Nå det såleis at vi lever i nøye tøyene. Vi lever under nøyene og ikke under lov. Vi skulle ikke prætika lov fra hessen talersjålen. Vi skulle prætika nøye. Men samståndes
setter god nokre mørk fyrir okkom og sier hva vi ikke kunne. Og så, hvis jeg nå her fra talersalen blir jeg sier at det må ikke gjenge dans. Det må ikke røytja. Og hva ikke vet, det må ikke fære til jælafråkoster. Eller akkurat. Men det fære jeg ikke å si. Det sier Bibelen sånn at jeg ikke eller nøyen ikke. Men hun viser oss å hettar at vi kunne liva Herren sånn her, og det det som stender i ørenverset, at vi fullt ut vita hva vi kunne. Hver vi kunne fære, og hvordan vi kunne liva i hessen heime. Men åttene for at tog som lov, så og hva vi ikke kunne, så tog allikevel kunne vi løybeina hver annan. Nu lente jeg jælafråkast eller jælahald, eller hva det heter, som så øyla nekve av i hesen døven. Og jeg har vi vært nok så nekve jælafråkast i jøkken løyve. Og ankertøy til ankeren som ikke åtte jeg vært ferdig til, kanskje. Eisen her, hver stod jeg vid akkurat føtter? Hvordan vi her som vi er? Og jeg har hørt ankeren si at jeg, som eisen rett, halte jeg, at, ja, men, og jeg vet ikke affære her som synderne utan å ta lot og i tog som de gjør, jo, det halte jeg selv et godt poeng, og i en visse mån. Men vi må, og nå skal jeg ikke råde meg ut i noe her som ikke kan råde meg på sjuret. Jeg vil bare nevne det her, at jeg minnes så øyla vel som unge dronker at hei og ditt, at vi jeg holdt fra ungdommen, jeg hadde først og fremst sagt, jeg sette Steinberg Ålesen i samband med det, jeg var ikke god, men det her, jeg minns ikke ordentlig om du jeg sier det, men det blir sånn, oppi av vetsjen, fær ångkastene her du ikke ville være, ta i Herren kommer aktor, si ikke som du ikke ville sagt, ta i Herren Jesus kommer aktor, og så var det øytria, hva var det? Gjer ikke som du ikke ville gjøre, ta i Jesus kommer aktor, ja, vi kjenner det, det er de fleste kanskje. Og til her vid så jeg skal ikke si mer om hatt der, enn at vi som her tanke på i versen stender i Filippbrevet 2, noe om det her, at vi at være et himmeljøs i heimen. Vi kunne være ljøs her som vi og ja, for jeg vil lukke å til etter, øysen tar vi for jøla bor alt, og det kanskje mulig at man sitter og krymper til her etter som fører frem og så fra veis, men vi kunne kanskje øysen være et ljøs her. Ja. Jeg minnes at forresten, jeg kan lukke nevne til øysen, at jeg minnes at det gjør ikke meg sier til jeg synes personlig, men om dette min Marie, og da hun leser nere i Danmark, så var hun lysinter, østkjømlig av oss ned til at så får de i ball, eller, ja, og skoleflokkeren som hun var sammen vi, men som spurte meg, eller sier ved meg, at hun kjent av seg at hun ikke skulle si nøy til alt, og alt du være sin til øvrigt, alt line. Jeg halte hun sier at 98% av dem som gikk i klasser var kommet ur skilsmiss av heimen, og ingen annen var tryggvande. Men hun får, kanskje ikke alltid, men hun får ankertøy vidt heimen, og var i middeldeg, og heita stort litt, men sette mørsk. Nå håper jeg ikke Maria vil ytterligere med hvis jeg forteller henne eller hun hører at jeg har sagt det her, men bare lykke nevnt det som en ung jenta som fører til Danmarskar, da han var ung og gikk i skolen i 5 år i Danmark. Så. Og jeg synes til tikkene unge som her i morgen, at Herre må gjøre det nøye til at vite hva det kunne og hva det ikke kunne. Og det gjør man ikke via å sette noen lovregler opp for dere, men via livet Herren og nær. Og gjøre det som skal komme til det, og gjøre det som stender i ørenverset.
Låt mig läsa det efter. Men hever glädje syna i lov Herrans og grundar av lov Herrans hansara. Bæg det og nått, den så er. Og hetta veveren, hetta løyen fyrir okkon. Det kanskje så, jeg vet ikke hva man skal si, det er interessant alt jeg nevner. Leser Bibelene, og man lykkes lekker noe ut i okkon og sier, les nå i Bibelene, så gonger det nok, og det er pura rett, til her løyen det er det som suttja, at løyen han, at jeg færer til et år, det er god skriva over nyer i vinnergrunn føreskån åren. Det er god skriva over nyer i vinnergrunn åren her. Det er hans inspirerende år som taler til oss. Og tar vi det var glede ut i, og eisende grunn til at det, så er det som det sender i 3 verset, som vi får lykke å komme til eisende. Så skal det ikke skje så øyne jeg men det her vi at heva, altså, og dette, så stender det her i Gamla Testamentet og i Salme 8, og i hele tiden i Gamla Testamentet stender om lov Herrens. Så er akkurat det som jeg sier, Jan, vi tar oss ikke lov, så vi øyne har kjæret dem, men om nøye. Men til skriften, som man vet ta, det var loven, og det var torra skrift, det hadde glede seg noe ut. Og hva enn opphatt og mer kunne vi ikke, og ofte vi ikke, at haft okra glede i hesen som vi leser, bare i Gamla Testamentet, men selv ikke minst i Nya Testamentet, hentan frelseren som kommer nye til å gjøre det, dødja for okken, og djeva så lov, og det som vi får minnes nå om han har løt, at vi kunne fordjupa okken i hånden, utan annars så blir vi så rævlig iver antallig, at vi har glede okkara i hesen, at kvante at vi vakna, og tar vi ferdig okken dagen, har glede okkara i, om vi ikke akkurat ta lesa i Bibelene, sitta vi henne i håndene og lesa i henne, jeg vet fra ungt, at noen selv har gjort det, i en viss mån, eller så godt som jeg har kunnet lese i Bibelene, lika som jeg var smadronker, og alle vil opp etter, hvers minne og hvers møyer, at det godt er her det her visser alle tøyene og i sin løyve, og i dagsens dreve, og i fotballte, og i stortløyka, og hver vet enn og jeg kunne heva glede okkara og i lov Herrens, det betyr at heva glede okkara og i gode, kan man säga. Og så eisen hettar, som jeg alltid utrolig, jeg synes ikke det mer og mer som er eldest, og ja, eisen kanskje har vi bedre tog i, hvordan underfullt det å grunta av lov Herren. Så jeg ønsker stendig flere bøyden, at det å meditate, at meditera, fordjupa seg i Guds åre. Jeg tror vi har nekket av til åkken kanskje ødelig, har erfarenheter å lese i Bibelene, og har lyst av vers 1004, tjekken løyve, nei, jeg vet ikke om det gjør jeg, men, og så får han noe nytt på seg ut. Og det helt fantastisk. Det tog at oss livande, og hever kraft, og kvassar noe tog, og så framveis. Og at kunne fordjupa seg ut, og så knappt bli oppliva det her nødt ting, og lese en kapittel, og så framveis, og så ikke noen nødja sannløykar, som bæra god angstvekna, og bæra for meg, for kun einstøkken. Det avmettelig underfullt. Og så får det vita hva avløyingen verur, hvordan urslydet verur, tjåkon, og det det som stender 3 verset. Han som et tre, som planta vid vattensløkjer. Og hva skriver han til at det at han røtrene av røttonsted. Det av de aller beste stedene som det kunne være. Der vi vattensløkjer, han syr tilsyn av tog. Således det at jeg vet livet gode nær, så vi som et tre som plantet av vattensløkjer.
Og så fer det å bære avvekst. Det ingen ivig om det. Og det som så omettelig underfullt tid, så vi også skulle takke vi og morgen fra 3 verset, det for det første, at det bære avvekst så inn av rødt om tøyma, hva det så for hver ønskene av åkken, og ikke minst det som stender så, og som bløyene ikke følgende av. Altså, det det mest vanlige, det nok til Grand True, så evergreen, som man sier, men det vanlige at blø følgende, at trå følgende om vet, men vi følgende omgang til. Vi standa pura, tar vi livet, etter livet, sammen med Herren. Og så lykker det her øysen som stender, øtlun og han gjer, hever han etno vi. Det skulle vi ikke misskylja. Det mest ikke endelig til at vi har, altså, at det per definisjon betyr at vi har så øyelig store etno og økonomi, eller vi løver noen her, men jeg så ikke det sender i ørens omsetningen, uten å si at det ikke det sender øysen som akkurat heter året etna eller lukka, men til dømes i enskund omsyn sa jeg at her året prosper, altså til å si man har en framgång, da? Og det sånn å si det samme, det framgång til livet, tar vi livet og heter livet. Så jeg har fra stekke her, og det resten av sånn hin tror i versene, det rundt største om det godleis, og hvor så vanlig det her da, til okken som livet og i trim de første versene. Så må Herren sikne og kunne hjelpe oss at være her, og at vi kunne glede oss i hånden nå, når vi kommer inn i desember måned, at vi kunne glede oss i Jesus Kristi, og tog som han gjør det for oss, han ville komme her nere og gjøre det, dødja for oss. Amen. Takk for det, Paul. Jeg tar seg for en mann som nevnte etter Salmi 8. Han brukte det som en salm eller et skrift i bildene til at rette kompass, kallet han det. Ganske ikke litt kjent med mannen nå, men før så måtte kompass när det måste lugga som kalibreras där man måste inte avhänga av dem och hvis det var sån skøyver så måste kalibreras det och ta sammanbära med den här salmen vi salm 8 att det var lugga som han sa kalibrering av kompassen att ta 40 innan så boina loj. Så ja, ser det gå salmer. Arvi Sintjan nummer 223. Bare noen løsninger. Bønnerløten er kommet. Fleste av sikkert finnes hvis ikke så hun ute i båren og gangene. Og som Paul nevnte så er vi kommet inn i desember måned, og jeg atleier at asylableie skulle være klart til det, men det det tyvärr ikke. Men det kommer kjøtt. Og det ja, jeg minns hva klokka er. Kaure skal være vidt til Riberhuset i det. Klokkan 3. Ja. Klokkan 3 i det vil Sila Kaure til et tiltak i Riberhus som løykjere hever. Og her sånn at velkommen. Det var ikke noe møte i kveld. Og så det mye kveld. Nå kommer det mye kveld, den 5. Tatt for i vidjan, tatt kommer Ingvard Petersen her at vidjakon, og han kommer å grøye fra. Han lærere, eller underviser i Bibelskolen i North Coates i England. Så han kommer å grøye sin fra tog, og så kommer han at ha et årøst. Det kommer så sant i Sylabladet sjåant. Så går bøttene fra Sundagsskolen, og Sintja nummer 223. Og så har vi takkar løtta for minnas herren. Og som Paul nevnte i Østene bryr vi, øyne kvar hjertelig velkommen at ha en takk til herren. Så.
her så har vi konstant i fotlom blåma her. Og hvis vi ikke får med fra her, så vidar vi så følger. Gå deg, hjelp du meg, lær du meg. Og jeg takker deg vilja. Jeg kan komme til den vante. Takk for her jeg vil kunne komme sammen så løs. Jeg minnes det, og at jeg kunne gjøre det verset du gjør det her, som du kunne gjøre det her, at komme sammen med det. Gå deg, takk for det som og alle sundagsskolen for vatten. Takk for at ungdomsarbeid som du gjør det her, og rundt i landet, og vi kan ikke snakke om. Gå deg, jeg ber ikke om at du måtte være vid, han som gjør det her arbeidet, og hjelpe at det vil vite. Det ligger alle tøyene fra meg her i og røyne, så i hvordan vi gjør, og hva vi gjør, og hvordan vi gjør. Gå deg, vite, hjelp du å kunne komme, være til kvinn og gjøre det som du spyr og man gjør, og man takker til å bryse det. Gå deg, takk for deg, for vi kommer oss sikne og vi til å finne navn. Amen. Listen samar og lager til herren. Lengt over og ryk for lintleika. Han helper ikke vi at hava nærmere møte på en måte. Han gøymer ikke til avgjør fri røyger. Han gjør ikke
Lät miskontrollerna komma in med så jag kan lida. Här jag ska börja en testa för det. Det kan se till att det var passar för det.
Skumta mig lägga upp. Jag också bara lägga sig och pick lite. Jag tar sig vid Jakob. Faktiskt Jakob gamla ända texten. Tar sig bara om Guds största morgon vid Jakob. Att føla meg så eller jeg føler meg akkurat som vi er og eller så. Og hvordan jeg til styrker meg. Altså, ødel. Da jeg kommer her sånn måten. Altså, det magisk, altså, det er godgivet og stendt film om braun og det er det som Jakob først med. Film om 4. Jeg takker god måneden, alltid tar jeg minnes til i bønemåneden. Vi til at jeg hører om kærlighet tøyen og trunna, og to hever til Herren Jesus og ødlene høylo. 4. At fellesskapet tøyen og trunne kan være virksammer for Kristus og gjennom fotla kunnløyga om alt hitt gåa som øytikken er. Til stora glede og trost har vi finnet av kærlighet tøyen, vi til at gjørst og henne høylo er luvga av ter bror. Det var bare det, som jeg sier.
Amen.